lang nog et stukje in fra folk. Blitt den gamle Gustav, han var døv og trengde tolk, for han var bonde. Ja, han var sauebonde. Han fikk den første sauen sin til konfirmasjon, og siden hadde Gustav vært full av inspirasjon. Store væren Hassan var noe til kall. Han ville peise på ifra jul til februar, for han var bronstig. Ja, han var bronstig. Og så kan jeg søye, så blesma og var klar. Måtte Gustav styre han slik at han skulle være far. For Gustav var ungkar og spelemann, og hadde ikke tid til kvinnfolk han. Men det var ikke slik det skulle være, at ikke han fikk være med. For store verden han fikk da nesten alltid til. Hvem var jordmor og saueflokket stod, for han var bonde. Ja, han var sauebonde. Han måtte utvide loven sin med 100 kvadrat, og store verden Hassan måtte leve i celibat. Men Gustav var gammal og lite god til god. Han fann ikke at ljåen sin han kunne ikke slå. Men han var bonde. Ja, han var sauebonde. Og store væren han hadde fått sin renaissance. Han renne rundt i saueflokken uten retningssans. For Gustav var ungkar og spelemann, og hadde ikke tid til kvinnfolk han. Men det var ikke slik det skulle være, at ikke han fikk være med. For store væren han fikk da nesten alltid det. Ja, Gustav var ungkar og spelemann, og hadde ikke tid til kvinnfolk han. Men det var ikke slik det skulle være, at ikke han fikk være med. For store verden han fikk da nesten alltid til. Men det var ikke slik det skulle være, at ikke han fikk være med. For store verden han fikk da nesten alltid til. Og åtte potter rømme fire merke smør, så kina klar i til Gustav en sin.